President. La meg først få takke hele komiteen for et godt og konstruktivt samarbeid i en hektisk budsjettinnspurt, hvor jeg gleder å samarbeide med alle sammen, både posisjon og opposisjon. Regjeringspartiet, sammen med Kristelig Folkeparti og Venstre, har i fem budsjett og i en ambisjøs nasjonal transportplan for perioden 2018-2029 gjennomført et historisk samferdselsløft. Samferdselsbudsjettet er i 2018 mer enn 60% høyere enn i 2013, og vi har gjennomført mange viktige reformer som vil bidra til at vei og bane kan bygges raskere og mer effektivt, og at de reisende vil få et bedre tilbud både på kapasitet og kvalitet. President, samferdsel er viktig for regjeringen, og det er viktig for Høyre av flere grunner. Moderne og effektive veier, jernbane, flyplasser, havne og skipsfart sammen med godt bredbånds- og mobilnett betyr økt konkurransekraft og produktivitet for næringslivet vårt. Det betyr at bedriftene kan få fraktet varene sine raskt og effektivt til eksportmarkedet, og at vi kan bygge sterke bo- og arbeidsmarkedsregioner i hele landet. Det betyr også at Norge kan ligge helt i front i å ta i bruk ny teknologi, noe som er bra for oss som kunder og innbyggere, og avgjørende for at næringslivet fortsatt skal kunne konkurrere i et globalt marked. President, vi skal føle oss trygge i trafikken, enten vi ferdes på vei, bane, i lufta eller til sjøs. Uansett hvilke transportformer vi snakker om, er trafikksikkerhet viktig. Antall drepte og skadde i trafikken har gått nedover i mange år, til tross for at trafikken har økt betydelig. Det skyldes et målbevisst arbeid for å bygge tryggere veier, økt satsing på vedlikehold og fornying, og ny teknologi som gir oss tryggere kjøretøy. Samtidig har Statens vegvesen, Trygg Trafikk og andre gjort en stor innsats i det forebyggende og holdningsskapende arbeidet. Det gir gode resultat over tid, og vi beveger oss skritt for skritt nærmere nullvisjonen for skadde og drepte i trafikken. President, i vår vedtok vi Nasjonal transportplan 2018-2029. Statsbudsjettet for 2018 er første året i denne planen, og det legges opp til en vekst i samferdselsbudsjettet på godt over 4 milliarder i regjeringens forslag, og en ytterligere styrking, særlig vedlikehold av jernbane, i budsjettavtalen med Kristelig Folkeparti og Venstre. Opptrappingen som var bebudet i Nasjonal transportplan er godt i gang, og det er helt avgjørende at dette er høy prioritet allerede fra første år i NTP-perioden, slik vi ser i 2018-budsjettet. Gjennomføringen av Nasjonal transportplan har startet, president. Nasjonal transportplan handler ikke bare om de store nye prosjektene, det handler også om vedlikehold og fornying av eksisterende infrastruktur. Etter flere av ti år med økende vedlikeholdsetterslep er nå trenden snudd. Historisk høye vedlikeholdsbudsjett gir resultat, og vi ser en positiv utvikling. Det er det grunn til å glede seg over, president. Og det er likevel ikke nok å bevilge pengene. Like viktig som å bruke mer penger er hvordan pengene brukes. Og vi må få mer ut av hver krone, president. Det er en av de viktigste grunnene til at vi gjennomfører nødvendige og viktige reformer i samferdselssektoren. Etablering av Nye Veier AS har vist at det er mulig å bygge vei rimeligere ved å ta i bruk nye kontraktsformer, involvere entreprenørene tidligere og utfordre eksisterende standarder, er tilbakemeldingen fra selskapet at det kan bygge opp til 20% billigere. At Nye Veier AS kan bygge hele sin portefølje til en vesentlig lavere kostnad og dermed raskere, betyr at den samfunnsøkonomiske gevinsten av disse prosjektene kommer til nytte tidligere, samtidig så det blir rom for at andre prosjekt kan komme raskere i gang. Det er en vinn-vinn-situasjon. President, Nye Veier og Statens vegvesen utfyller hverandre, og begge gjør en viktig jobb. Den organisasjonsformen og tenkningen som legges til grunn i Nye Veier AS vil også være med å utfordre de etablerte miljøene på en positiv måte. Etter vår oppfatning er det viktig at vi har mer enn ett miljø som jobber med veibygging i Norge, og at det gir grunnlag for økt innovasjon og læring. Samtidig er det viktig at vi som politikere gir Statens vegvesen også den nødvendige handlefriheten, at vi evner å prioritere helhetlig og strekningsvis, og at planlegging og utbygging gis større forutsigbarhet. Det vil gi økt effektivitet og lavere kostnader. President, jernbanereformen er i oppstartsfasen, og organisasjonsstrukturen er lagt og ansvaret er tydeliggjort innenfor nye rammer. Det betyr at Jernbanedirektoratet har oppgaven som det operativt koordinerende ledd på vegne av departementet, og har ansvar for kjøp av tjenester fra togselskap og infrastrukturforvalter. Bane NOR har ansvar for utbygging og vedlikehold av infrastrukturen, og kan ha full oppmerksomhet om å bygge og drifte infrastrukturen effektivt. Den første pakken, Sørlandsbanen,
er lagt ut på anbud. Ved å introdusere konkurranse om sporet er jeg overbevist om at det vil være positivt både for statens kjøp av persontogtjeneste og for kvaliteten. Konkurranse fungerer, president, og er et effektivt virkemiddel for å forbedre tilbudet til de reisende. Ny teknologi vil forandre transportsektoren i årene som kommer. Vi ser at elbilrevolusjonen har satt en ny standard for utslipp fra biler. Samtidig er elektriske løsninger på full fart inn i maritim sektor. Innen 2020-2021 vil så mange som opp til 50 ferger kunne være lav- og nullutslipp ved bruk av batterielektriske løsninger. Samtidig er det etablert en utviklingskontrakt for hydrogenferge, som også vil kunne ha stor betydning for andre typer fartøy. Denne utviklingen kommer som et resultat av statens og fylkeskommunens innkjøpspolitikk og vilje til å satse på ny teknologi. Samtidig som et framoverlent næringsliv ser nye forretningsmuligheter og utvikler teknologien. Det er en spennende tid, president. For noen veker siden vedtok vi en ny lov om utprøving av selvkjørende kjøretøy som skal i tre kraft på nyåret. Jeg var selv i Kongsberg og besøkte noen aktører som er klart til å sende inn søknad. De vil teste ut en selvkjørende minibuss på en utvalgt strekning, både på sommer- og vinterføre. Et av flere spennende prosjekt som kan være med å forandre hvordan vi tenker kollektivtransport. På samme måte ser vi at Yara utvikler et autonomt og miljøvennlig containerskip som skal gå mellom fabrikken på Herøya og havnen i Breivik og Larvik. Prosjektet er banebrytende innenfor sitt område. Ikke bare selve skipet autonomt, men operasjonen på land skal også være det. Skipet er basert på en miljøvennlig teknologi og flytter 40 000 vogntog per år fra vei til sjø. Jeg tror vi har bare sett begynnelsen på denne utviklingen, president, og det er opp til oss å bidra gjennom gode tilskuddsordninger til utvikling av ny teknologi, gjennom Enova og gjennom å legge til rette lover og regler slik at ny teknologi kan tas i bruk. Og det er vi allerede godt i gang med. Et viktig grunnlag for denne utviklingen er et velfungerende ekomnett med god dekning. Det betyr at kravet til bredbånd og et godt mobilnett blir stadig viktigere. I Norge har vi valgt å la utbyggingen av bredbånd i hovedsak skje på kommersielle vilkår. Det har vært en suksess. I 2016 ble det investert mer enn 10 milliarder i ekomnettet, og Norge er i verdenstoppen på bredbånds- og mobildekning. Det er et konkurransefortrinn vi må videreføre ved fortsatt å legge til rette for utbygging, bidra til lave kostnader, for eksempel gjennom en effektiv graveforskrift, og ha en målrettet tilskuddsordning i områder som ikke er kommersielt interessante. Norge er unikt, president. Det finnes verdensledende bedrifter i hver en del av landet. Et godt nett av flyplasser, veier, jernbane og en unik kyst med gode havneforhold og en bredbånds- og mobildekning helt i verdenstoppen gjør dette mulig. For Høyre og for regjeringen er det viktig å bygge en god infrastruktur i hele landet. Det betyr at vi må ha et velfungerende vei- og banenett som binder sammen landsdelene og legger til rette for effektive bo- og arbeidsmarkedsregioner, fra Finnmark i nord til Agder i sør. Samtidig er det viktig at vi løser utfordringene i byregionene. Særlig i de store byene handler det i stor grad om god arealplanlegging og utbygging av kollektivløsninger og tilrettelegging for gående og syklende. Regjeringen, sammen med Kristelig Folkeparti og Venstre, legger til grunn 50% medfinansiering på større kollektivprosjekt, og har økt støtten til kollektiv, gang og sykkel betydelig i denne regjeringsperioden. Det er en strategi som er godt forankret i Nasjonal transportplan, og som flertallet vil videreføre i årene som kommer. President, vår evne til å håndtere framtidens transportutfordringer handler i stor grad om ny teknologi. Vi er på vei inn i en ny epoke der ny teknologi vil skape et bedre tilbud for de reisende og bidra til en mer miljøvennlig transport. Nasjonal transportplan og statsbudsjettet for 2018 er nok et steg på veien til en mer moderne og bærekraftig transportsektor, president. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Øystein Langholm Hansen, deretter Siv Mossleth. Langholm Hansen. Takk, president. Representanten Orten snakker gjerne om ny teknologi og snakker om satsing på bredbånd og nevner at vi er i verdenstoppen på bredbåndsdekning, og det er vi. Men da forstår ikke jeg, president, at en reduserer satsingen på bredbånd i den grad som en gjør.
Jeg vil påstå at det er en manglende satsing på bredbånd i dette budsjettet. Og en sånn manglende satsing vil hemme næringsutviklingen i distriktene og skape et A- og et B-lag blant innbyggerne, der noen har høyhastighetsbredbånd, mens andre ikke har det. Derfor satser Arbeiderpartiet i vårt alternative budsjett mer enn 400 millioner enn regjeringen på dette. President, kan representanten svare på hvorfor regjeringen ikke satser på bredbåndsdekning i sitt forslag til budsjett? Orten. Takk, president. Jeg er fullstendig uenig i premissen i spørsmålet. Som jeg nettopp redegjorde for i mitt innlegg, så er den norske modellen basert på at det er kommersielle utbygginger som tar det store løftet innenfor bredbåndssektoren. Det betyr at det er investert over 10 milliarder kroner bare i 2016 på bredbånd i Norge, og i ekomnettet og 4G-nettet. Det betyr også at den tilskuddsordningen som vi har, den er vi helt enige i. Vi ønsker å videreføre den, og det gjort, regjeringen har videreført den i statsbudsjettet for 2018, samtidig som gjennom forliket med Kristelig Folkeparti og Venstre har forsterket den ytterligere. Det vil si at satsingen på den tilskuddsordningen er da noe høyere i 2018 enn den var i 2017. Det er for å møte de områdene der dekningen er dårligst. Det vi ser er at forbedringer både i Finnmark, i Hedmark og andre områder der dekningen har vært dårlig, gjennom en målrettet tilskuddsordning, nå er vesentlig bedre enn da representanten Langholm Hansen og Arbeiderpartiet satt i regjering. Neste replikant er Siv Mossleth, deretter Arne Nævra. Mossleth. President, jeg vil følge opp den forrige replikken, for også jeg og Senterpartiet synes at regjeringen har lave ambisjoner når det gjelder å sørge for fortgang der de kommersielle aktørene ikke bygger ut bredbånd. Jeg er jo glad for at Kristelig Folkeparti og Venstre klarte å forhandle inn litt mer enn den halveringen som regjeringspartiene opprinnelig hadde. Men når vi ser på det store behovet for midler, de mange søknadene som kommer hvert år, så synes jeg det er forunderlig at Høyre, som vil være veldig tydelig på at næringsutvikling er viktig, ikke bidrar mer for å sikre at næringslivet, også utenfor de store byene, kommer raskere på nett. Og i tillegg så undres jeg på hva som er representant Ortens definisjon på godt bredbånd. Er det 4, 30 eller 100 megabits? Orden. Takk, president. Jeg tror når Senterpartiet skal diskutere bredbånd, så handler det kun om tilskuddsordninger. Og den tilskuddsordningen er viktig. Det er viktig at vi har gode ordninger der det ikke er kommersielt mulig å bygge ut på, eller der det ikke er mulig å bygge ut på kommersielle vilkår. Samtidig så glemmer vi det store bildet. Denne regjeringen legger nå, og flertallet legger til grunn at vi har en god tilskuddsordning, vi har satset mer på et alternativt kjernenett, vi satser på fiberkabler til utlandet, og ikke minst legger vi til rette for at aktørene kan bygge ut bredbånd billigere enn det de gjorde tidligere. Det gjør at vi har styrket hvert år i denne mens regjeringen Solberg har sittet, så har bredbåndsdekningen i Norge blitt bedre. Det jeg mener jeg er et godt, ikke bare i det store, men også på de områdene gjennom en målrettet tilskuddsordning i de områdene som har hatt dårligst dekning. Det viser at vi er på rett vei. Vi ligger i verdenstoppen når det gjelder bredbåndsdekning, og det kommer vi til å fortsette å gjøre. Neste replikant er Arne Nævra. President. Jeg går ut fra at Høyre fortsatt støtter Stortingets tidligere holdning om at all vekst i bytrafikken og bynære strøk må skje ved kollektivsatsing, sykling og gange. Da er gang- og sykkelveier helt vesentlig, sterke belønningsordninger til byen er viktig, og Høyres forslag var å skjære ned. Posten tiltak for gående og syklende ble foreslått mer enn halvert fra Høyre og FRP-regjeringen. Tror ikke representanten at det merkes at det tar bort flere hundre millioner kroner fra dette, til dette formålet? Og hvordan kan sånne nedskjæringer harmonere med ønske om satsing på gåing og sykling? At mellompartiene fikk økt det litt, det rettferdiggjør jo for så vidt ikke det opprinnelige forslaget, president. Eller var det bare et agn til Venstre? Orten. Takk, president. Når vi snakker om nedskjæringer, så skal vi kanskje lytte til SV. Det som
Situasjonen er jo at vi er glad for det forliket vi har fått på plass. Vi er glad for at vi har gode ordninger knyttet til gang og sykkel, gode ordninger knyttet til å støtte kollektivsatsing i større byområder. For denne regjeringen så er det jo gitt et klart løfte om 50% dekning av store kollektivprosjekt, mens SV og Arbeiderpartiet og Senterpartiet satt i regjering, så var den andelen på kanskje 10-15%. Det viser at vi nå satser vesentlig mer enn det som var gjort under forrige regime. Det løftet som vi har fått det, både i bysatsing, men også på samferdselsområdet generelt, det å satse på gode kollektivløsninger, gang- og sykkelløsninger, det er stolt av at vi faktisk har løftet i forhold til hva som har vært tidligere situasjoner, president. Neste replikant er Sverre Myrli. Takk, president. Helge Orten som representant for Møre og Romsdal kjenner godt til hvor viktig ekspressbussrutene i Norge er for det totale kollektivnettet. Ved behandlingen av Nasjonal transportplan så var transportkomiteen svært opptatt av at vi skal føre en mer aktiv ekspressbusspolitikk i årene som kommer. Mange av ekspressbussrutene våre sliter, har store utfordringer, og vi er nødt til å foreta oss noe hvis vi skal beholde mange av ekspressbussrutene våre som er viktige i det totale kollektivtilbudet. Opposisjonspartiene foreslår i dag at vi bør se nærmere på en ordning med såkalte sosiale rabatter, altså at staten kompenserer for rabatt for barn, studenter, pensjonister, vernepliktige og den type reisende. Spørsmålet mitt er, hvorfor er Høyre imot dette? Og hvilke tiltak har Høyre for å styrke ekspressbussa i Norge? Orten. President, jeg deler litt av det utfordringsbildet som representanten Myrli beskriver her for ekspressbussruten. Fordi det vi ser er jo at veldig mange av disse ekspressbussrutene går parallelt med jernbanen. Og det er klart at det er forskjellige rammevilkår både på jernbane og på bussruten. Ekspressbussruten forholder seg stort sett i et kommersielt marked som, og må forholdes til de rammebetingelser som ligger der. Mens du har i dette tilfellet kollektivtransport som tog eksempelvis, som da har tilskuddsordninger eller der vi har kjøp av persontjeneste. Jeg tror dette er ikke så enkelt som at vi bare kan veta en endring i rabattstruktur. Dette er også en tilpassning som gjør når vi ser at jernbanetilbudet har bedret seg vesentlig, så betyr det også at konkurranseflaten for ekspressbussen blir mer vanskelig. Og det tror jeg nok er utfordringen som vi må ta innover oss, men jeg er ikke sikker på om vi har en god løsning, for å bare være helt ærlig på det.